Ja, da skal jeg vise kjapt her hvordan du finner personen din i Digitalarkivet. Først så går du opp på denne adressen, digitalarkivet.no. Det er et sted hvor det ligger masse arkivmateriale som er en skattkiste for historikere. Vi skal bruke 1801-folketellinga. Og åpner den. Og her er registrert alle som bodde i Norge i 1801. Og så velger du fylke. De av dere som har fått en person som bor i Aker, eller Agger fylke som det het da, dere skal velge Akershus. Og da ser du her alle kommunene i Akershus. Og du ser allerede så har jo denne en annen farge, for jeg har juksa litt og vært inne der før da. Så velger du Agger der sånn. Og da er du inne på Agger. Og dere som skal til har en person i Kristiania eller Oslo, dere må gå tilbake. Eller jeg går tilbake, altså dere må velge noe annet her. Her må dere nemlig velge Oslo. Og da er det bare én database, og det er Kristiania-tellinga. Så da velger vi den. Enten du nå er i Agger eller i Kristiania, så er det det samme søkesystemet som gjelder, nemlig personsøk. Og det skal vi bruke til å finne personen vår. Jeg skal vise dere kjapt først bare hvordan informasjonen er organisert her. Her står det først den bostedsadressen som disse personene er bosatt på. Den første som er registrert i Oslo, det er da Tollbodgaten nummer 1. Og hvis ikke det står et husnavn her, så står det et gårdnavn. Det kan du gjøre ut på landsbygda da utafor Oslo. For eksempel i Agger. Så har vi gatenavn, og så har vi bydel, by og sogn, prestegjeld og amt. Så disse begrepene er det ikke sikkert du kjenner så godt, men by og bydel og så videre, det skulle jo være ganske kjent. Og nedenfor her så ser vi da et hushold av gangen, eller en gård av gangen. I byen så er det jo ikke gårder, der er det hus, altså adresser da. Og den første som er registrert her, ser du, det er altså, da står det først fornavn og etternavn, så det er Hans Erik Niemann. Han er registrert som husbonde, det vil si at det er han som er sjefen i huset. Og han står alltid først. Og det ser vi jo her også. Her står det nytt hushold, og så står det en stjerne hver gang det er en ny husholdning. Og da kommer husbonden gjerne øverst, da. Alderen hans står, han er 39. Og sivilstand, han er gift, og det har han aldri vært før. Han har ikke noen ekser rundt omkring. Og så er han apoteker av yrke. Og så står det til slutt da kjønn, at han er mann. Og under så står da kona, og så står konas søster, altså alle de andre som bor i huset. Konas søster, og ei jente som blir oppdratt i huset. Vi får ikke noe vite noen grunn til at hun blir oppdratt, men hun er da 6 år gammel. Og det skjuler seg der kanskje en menneskeskjebne som historikere kan gå inn og lete etter mer i andre kilder. Men i denne kilden får vi bare vite at hun bor der, sammen med Hans Erik Niemann og kona. Og at hun da ikke er datter, ikke sant? At hun er oppdratt i huset. Og så er det da ulike andre mennesker som også bor der, så en familie er ikke det den er i dag, som regel. Her er en apoteker, Sven, en som bare er registrert som Sven, og så er det 3 tjenestefolk og en dagleier. Så det er et ganske stort hushold. Det vi skal gjøre når vi skal finne personen vår, det er jo da å gjøre et søk. Fornavn er ikke noe vits å søke på, for det du har fått utdelt eller trukket, eller hvordan dere nå har gjort det i klassen, det er et yrke. Så det er da den kolonna som heter yrke, og da registrerer du den her, og så må vi registrere hvordan vi skal søke etter det. Og jeg tror det er lurt å velge da innehell, at det inneholder de søkeordene som du til slutt skriver her. Så vi skal ta et eksempel før jeg viser dere mitt søk, og da er det tenkte jeg vi skulle skrive dreng. Det er en ganske vanlig yrkestittel på denne tiden. Det er mange unge gutter og unge menn som blir drenger. Så trykker vi søk. Da får vi opp alle
som har dreng som en del av sitt yrke. Og det er kanskje greit, for da ser du veldig mange forskjellige, da. Og her ser vi at det er altså 291 stykker som er da registrert som dreng innenfor Kristiania. Og det vises 10 og 10 om gangen. Og her ser vi da en litt sånn altså, her ser vi informasjon om disse drengene, men hvis vi også vil se husholdet de holder til i, da må vi klikke på den det numret, registreringsnummeret her. Sånn at hvis vi ser da for eksempel klikke på denne Anders Eriksen, en 22 år gammel krambodreng, klikker jeg der, og da får vi se husholdet som han er en del av. Det står under her. Og da ser vi hvilket hus vi nå er i. Nå er vi i Tollbodgaten 15, så vi er fortsatt samme del av Kristiania, veldig nært der vi var med den første. Men så ser vi, nå har det blitt uthevet da, Anders Eriksen, som er en ugift krambodreng, og det vi vet om han når vi ser han her nå, er at han bor i et hus hvor det da bor en familie. Det er Jakob som er husets herre, og så er det Karen som er kona, så er det to sønner og to døttere som er veldig unge, ser du. Døtrene er 1 og 2 år gamle, og så er sønnene 4 og 6 år, så det er en småbarnsfamilie. Og de har da også 3 tjenestepiker og en, det ser vi her borte, og en gårdsdreng, altså en gutt som en slags tjenestegutt på gården. Det er en litt, jeg vet ikke helt hva slags type gård dette er, sånn. Dette er jo en kjøpmann i byen, så det er jo ikke noen ja, det er samme der. Det, i hvert fall så er dette en sikkert ganske rik familie da, med et relativt stort hushold. Og ja, og det jeg nå skal gjøre helt til slutt her, det er å gjøre mitt søk. Du må jo selvfølgelig gjøre ditt på den yrkesgruppa som du har blitt tildelt. Da går jeg for enkelhets skyld helt tilbake igjen til der hvor vi søkte for første gang. Tar jeg bort dreng, og så søker jeg. Jeg skal være solskriver. Så da skriver jeg begynnelsen på det ordet. Sore, det tror jeg er nok til at jeg får sjalta ut det meste av, som ikke er relevant. Her ser dere kom det opp 2 treff. Det er solskriveren, Jakob Aars, husbond, 66 år gammel. Og så er det da en annen som også har Sore i sin yrkestittel, og det er da fullmektig hos solskriver Aars. Og jeg velger da den som er min mann, Jakob Aars, og han skal jeg nå lage meg en Facebook-profil på.